klasse må du velge når du skal selge egne eller andres varer? Dette er gründerne Guro, Anders og Camilla. De skal starte hver sin bedrift og ønsker å registrere hvert sitt varemerke. Guro lager egne klær som hun vil selge. Klær og hodeplagg hører hjemme i klasse 25. Ettersom Guro bare skal selge egne klær, er det nok med denne klassen. Når hun velger klasse 25, inkluderer det nemlig også retten til å selge og markedsføre klærne. Anders importerer og selger vesker og sko gjennom nettbutikken sin. Anders selger kun varer som andre har laget. Han må derfor registrere varemerket sitt i klasse 35. Camilla designer møbler for barn som hun selger i butikken sin. Hun selger også varer som andre har laget. Camilla må derfor registrere varemerket sitt for klasse 20, som er klassen for møbler, og klasse 35, som er klassen for salg av varer laget av andre. Hvis du selger varer du lager selv, holder du med å registrere varemerket i den klassen som gjelder for den varen, for eksempel klasse 20 for møbler eller klasse 25 for klær. Hvis du selger varer som andre har laget, må du registrere varemerket ditt i klasse 35. Har du spørsmål? Ta kontakt med oss.